tur i Bymarka, så er det tydelig at det har vært en forsom preg av lite regn. Tørr vår, tørr forsommer. Her er det skikkelig uttørka. Det har vært litt regn over hele den siste tida. Men bademulighetene for fugler og for mennesker er definitivt ikke aktuelt her. Her blir det sikkert enda tørrere utover sommeren. Apropos sommer. Det er snart midtsommer. Her gjelder det å nyte dagene og nyte de lange kveldene. For eksempel på tur.